Da kan vi ønske hjertelig velkommen til denne klimafrokosten, som skal handle om USA og klima etter Trump. Velkommen til innlederne som kommer her for å dele av kunnskapen sin, og også analyser og refleksjoner. Mitt navn Anne Hjortveit, jeg nestleder I Norsk Klimastiftelse, som Norges grønne tankesmie, og så også prosjektleder for klimafrokost. Og Klimafrokost et prosjekt vi har hatt I 6-7 år nå, som støttes av Kavli-fondet, og der det fulle redaktøransvaret ligger hos Klimastiftelsen. Så det sånn at det fullt mulig å stille spørsmål underveis I dag. Jeg skal prøve å ta noen til innlederne mens underveis I denne sendingen. Og så kan det også være at noen av innlederne svarer direkte skriftlig inn I chatten. Så skriv gjerne inn spørsmål der. Men så til saken. Mens Trump I klimaspørsmål har operert som en destruktiv kraft, både på hjemmebane og på globalt nivå, så gir jo en ny Biden-administrasjon håp om ny giv, både I USA og også globalt. Og redaktør for energi og klima, Anders Bjartnes, han skrev følgende da det var klart at Joe Biden ville få nok valgmenn. Sitat. På nettsida Biden-Harris Transition sies det at Joe Biden vil sette USA på et irreversibelt spor for å oppnå netto nullutslipp gjennom hele økonomien, ikke senere enn 2050. Han lover å ta ledelsen I tiltak som skal få alle land til å forsterke deres ambisjoner når det gjelder nasjonale klimamål. Intet mindre og sitatet slutt. Å forsterke klimamål internt I USA, det krever jo viktig teknologiutvikling og innovasjon, som også resten av verden kan dra nytte av, som man også har gjort historisk I forhold til utvikling I USA før. Og det leder oss til dagens foredrag, første foredrag som skal holdes av Guri Bang, som forsker ved NUPI. Og Guri jo da ekspert på internasjonal klima- og energipolitikk, og forsker blant annet på hvordan politiske beslutningsprosesser på nasjonalt nivå I store utslippsland påvirker det internasjonale klimasamarbeidet. Så dette midt I blinken. Og Guri, du skal innlede om blant annet følgende. Hva kan vi nå forvente oss av USA vedrørende klimapolitikk og også energiomstilling innenlands og på den globale arena? Post-Trump. Vær så god, Guri. Hei, god morgen alle sammen. Hyggelig å få være med på klimafrokost. Jeg har forberedt en presentasjon som jeg håper skal komme opp. Her den, ja. Skal vi se. Da går vi til starten av den. Og temaet jo da USA sin klimapolitikk under Biden. Vi har jo, jeg håper alle klar for en 180 graders omdreining I forhold til hva som har skjedd under Donald Trump. Det nesten som man kan få kink I nakken når man tenker på hvordan det gikk fra overgangen til mellom Obama og Trump. Og nå kan vi forvente oss en like brå overgang. For det som skjedde da Trump tok over etter Obama var jo nettopp at at Trump satte I gang med en enorm tilbakerulling av klimapolitikken som Obama hadde satt I gang. Og det var over hele linja. Det store målet var å fjerne mest mulig av reguleringer som hadde blitt innført under Obama. Og det gjaldt både luft, vann, atmosfære, biodiversitet. Trump satte I gang allerede I mars 2017 med å innføre en generell presidentordre om at flest mulig reguleringer skulle fjernes I løpet av hans presidentperiode, og gikk I gang med et systematisk arbeid for å fjerne flest mulig reguleringer for at det skulle bli mindre hinder for økonomisk aktivitet og mindre reguleringer som skulle liksom, være byråkratiske hinder for industrien. Så når vi står igjen etter 4 år med Donald Trump, så kan man oppsummere som New York Times har gjort på det bildet som jeg har satt inn her, der 84 tilbakerullinger av miljø- og klimarelevante reguleringer blitt gjennomført, og 20 fortsatt underveis. Så det her
den arven som Trump etterlater seg etter 4 år. Og Biden får en kjempestor jobb med å nå starte arbeidet med å få USA på et annet spor på klimapolitikken. Og det har jo Biden virkelig snakket om mye i valgkampen, at klimaproblemet er et altomfattende problem som angår hele økonomien, som må tas fatt i med en gang, og som er en av de store fire store samfunnsutfordringene som USA står overfor i de neste årene. Og det som er også spennende i forhold til det som har skjedd før i amerikansk politikk, så er det jo at klima har blitt på en måte snakket om litt i andre rekke, mens nå prøver Biden og Harris virkelig å dra klima opp på første plass, på en måte, inn i alle de talene de har holdt, så har de snakket om klima i forhold til økonomisk, at USA må komme seg opp igjen økonomisk etter covid-krisen. De snakker om klima i forhold til helse. De snakker om grønn omstilling som en mulighet for å lage nye jobber. Så klima er virkelig blitt et sentralt fokus i Bidens politiske plattform. Og det er veldig store løfter som blir gitt. Som Anne allerede var inne på, så har Biden lovt at USA skal til netto null utslipp innen 2050. Og det er et voldsomt løft å få det til. Og det første steget på veien er en karbonnøytral elektrisitetssektor innen 2035. Det er mye som må gjøres innenfor USA sin strømsektor hvis man skal få til det. Det er fortsatt en del kullkraft igjen i den amerikanske strømproduksjonen. Dette har gått veldig mye ned etter 2007, da USA for alvor kom i gang med skifergassproduksjon og fikk et helt nytt produksjonsnivå av naturgass, sånn at man kunne fra 2007 og utover få til en omstilling i strømsektoren mot mer gass og mindre kull, noe som har gjort at amerikanske utslipp har gått ned siden 2007, og ligger nå nede på rundt 1990-nivå. Men det her er jo ikke nok hvis man skal nå de målene som Biden har satt i den klimaplanen sin, med å få en karbonnøytral elektrisitetssektor innen 2035. Så det er et stort løft som må telle videre. Og derfor så har Biden lovt at han skal jobbe for å få til en klimalov innen sitt første år som president. Og en klimalov har vært forsøkt fått gjennom den amerikanske kongressen tidligere. Da har det vært mye fokus på å få til et kvotehandelssystem. Det har vært avstemninger og debatter om en klimalov med et kvotehandelssystem flere ganger i løpet av årene som har gått, så i 2003, i 2005, i 2008, 2009, så var det debatter rundt klimalov i kongressen uten at det gikk gjennom. Nå har Joe Biden ikke konkret lovt at han skal innføre et kvotehandelssystem, men han har sagt at en ren energistandard skal være en del av klimaloven som han vil foreslå. Så det er et konkret løfte. Og det her kan det hende at det er mer enighet om i kongressen enn et kvotehandelssystem. Uansett så vil, altså selv om det ikke er konkretisert enda, så vil vi nok antageligvis få en eller annen type karbonpris inn i en sånn klimalov, uten at vi vet akkurat hva det skal inneholde hittil. En annen ting som Biden vil prøve å få tilslutning til i kongressen er 2000 milliarder dollar som skal brukes til investeringer og budsjetter for å få til klimatiltak i løpet av de første 4 årene som president. En veldig stor sum med penger, og det kan sammenlignes med det som
EU har foreslått for sin Green European Deal. Det er litt I samme prisklasse som det. Og det her vil jo da ført til et voldsomt løft I forhold til investeringer som kan gjøres I forskning, energiteknologi, infrastruktur og så videre. Jeg skal komme litt mer tilbake til det etter hvert. Et element som nytt I Bidens klimaplan, og som vi også ser I European Green Deal, fokuset på environmental justice og en rettferdig omstilling. Og det her helt klart et element som kommet inn I Bidens klimaplan gjennom press fra venstresiden I det demokratiske partiet. Det har gjennom en del år vært fokus på den her Green New Deal I USA, som Ocasio-Cortez og Ed Markey har fremmet I House of Representatives og I 2019, og som kom etter en lengre debatt innenfor miljøbevegelsen I USA. Og Green New Deal har gitt inspirasjon inn I klimaplanen til Joe Biden, helt klart, ikke minst gjennom å få med det her elementet med environmental justice og en rettferdig omstilling. Og det det går på rent konkret at de som de mest sårbare grupperne I samfunnet skal tilgodeses gjennom investeringene og det løftet som skal gjøres I klimapolitikken I årene som kommer. Så de som hardt rammet av forurensning og som kan bli hardt rammet av klimaendringene I fremtiden, de skal tilgodeses med en stor del av pengene som skal settes av. 40% tallet som nevnt fra Bidens side. Likeså så det et fokus på å ta vare på de som blir rammet av omstillingen I form av å miste jobbene sine, for eksempel I kullindustrien eller etter hvert også I olje- og gassindustrien. Og de skal ta svaret på og tas med videre sånn at det liksom no one left behind som det som fokuset og viktig, et viktig element I den her planen. Så det her elementet tenker jeg både et resultat av press fra venstresiden I partiet, men også at erfaringene fra Hillary Clinton sin valgkamp I 2016 var jo også at de som jobbet innenfor kullregioner og kullindustrien ble aktivert av Trump-kampanjen på grunn av at Hillary Clinton lovte en ambisiøs klimapolitikk, og det så det frykt I de regionene og de ja, folk som jobbet innenfor den industrien om at de skulle miste jobbene sine. Clinton hadde ikke noe klart svar på om de skulle, hvordan de skulle ta svare på I omstillingen. Så det her har Biden-kampanjen lært av og fått med det her elementet med rettferdig omstilling som en viktig del av sin plan. Og så har Biden lovt å sette I gang fra dag 1 med presidentordre eller executive orders og rulle tilbake Trumps klimapolitikk. Så nå kan vi forvente en tilbakerulling av tilbakerullingen. Og det her en prosess som Biden ønsker å sette I gang veldig fort, på grunn av at det amerikanske byråkratiet jo sånn at det tar lang tid å utforme reguleringer og å få det gjennom, gjennom offentlige høringer og hele den prosessen som skal til før reguleringer kan iverksettes. Det var en av hovedårsakene til at Obama sine reguleringer kunne rulle så fort tilbake av Donald Trump, var at de her tiltakene var ikke iverksatt ordentlig før Obama måtte gå av. Og dermed så ble de lettere å fjerne. Så Biden har lovt at han skal sette I gang dette arbeidet umiddelbart. På dag 1 har han sagt at han skal sette I gang tilbakerulling av tilbakerullinger. Og så det jo også da grønn vekst og grønne jobber som et veldig, veldig viktig element I Bidens klimaplan. Det hovedretorikken når Biden har holdt sine taler I valgkampen,
så har det vært mye fokus på hvordan den omstillingen og klimapolitikken kan bidra til nye jobber og ny økonomisk vekst over hele USA. Ikke minst gjennom en sånn grønn redningspakke som det er snakk om nå i forbindelse med covid. Så den grønne redningspakka, den ser Biden for seg at det skal bli et viktig element i å få i gang investeringer innenfor en rekke områder. Ikke minst, selvfølgelig skal det jo gjelde å redde arbeidsplasser og hjelpe folk som har blitt arbeidsledige, men det skal også være en slags pangstart for å få i gang den grønne omstillingen og komme i gang med grønne investeringer. Så mer konkret så har Biden og Harris foreslått investeringer i, som skal gå innenfor infrastruktur spesielt. Og det her har vært noe som Trump har lovt hele sin presidentperiode å få til infrastrukturinvesteringer, og som det egentlig er stor enighet om i kongressen, at det trengs investeringer innenfor den sektoren. Og da det som Biden har sagt er at man skal få til gode nye jobber i ny infrastrukturinvesteringer gjennom å oppgradere veier og bruer og sånne ting. Men også at man skal ha nytt strømnett, et smartnett har han snakket om, og bredbånd over mye større deler av USA. Og ikke minst at det skal være et ladenett for elbiler som muliggjør en omstilling mot elektrifisering, også i transportsektoren. Det skal være masse investeringer i offentlig transport, og det skal gjøres mer tilgjengelig, sånn at i byer som har mer enn 100 000 innbyggere, så skal man få til mer offentlig transport, for å unngå at folk blir nødt til å bruke bil i så stor grad som det de gjør nå i USA. Så er det også lovt en historisk investering innenfor teknologi og forskning. Dette er et viktig element i den planen som er gjort for å få USA karbonnøytralt innen 2035. Biden har lovt at det skal være massiv investering i ny lavkarbonteknologi og forskning på dette området. Vi vet fra før at USA har veldig sterke ordninger og institusjoner som gjennom 40 år har stått for mye av den viktigste teknologiutviklingen i verden på energiområdet. Men det som Biden lover nå, det er et ekstra løft for å få fortgang i utviklingen av sånn kritisk lavkarbonteknologi, som for eksempel batteriteknologi. Så en stor del av de 2000 milliardene dollar, de skal brukes til forskning og utvikling og liksom innovasjon innenfor teknologi. Og da er det snakk om batteri, og så er det det med CCS-teknologi som trenger et stort løft, og hydrogen. Så her er det satt av mye penger til det. Og så er det også en del av investeringene skal gå til transportsektoren, elektrifisering av den. Det skal være et massivt løft for elbiler over hele USA. Og den ladenettet som jeg snakket om i sted. Biden snakket også om at bilindustrien kan reddes på en måte gjennom elektrifisering og posisjonere USA som en viktig drivkraft i å få sin egen elbilproduksjon. Sånn som det ligger nå, så er den amerikanske bilindustrien henger litt etter i for eksempel Kina og andre store bilprodusenter når det gjelder å produsere elbiler. Og
Biden ser først at det kan skapes massevis av nye gode jobber, godt betalte jobber, innenfor bilindustrien, hvis bilindustrien blir med på en sånn omstilling og et løft mot å få mer elektrifisering innenfor transportsektoren. Og så er det som en del av det her med environmental justice, som jeg snakket om i sted, så skal det være mer fordelingspolitikk inn i klimapolitikken i USA, sånn at man skal i mer konkret grad ta vare på de sårbare gruppene og prøve å forhindre et stort problem i USA, som er jo rasisme. Det har vært mange demonstrasjoner og protester nå de siste året når det gjelder, ja, vi har jo alle sett opprør i gatene mot rasisme og folk som blir drept av politiet og det her, og Biden har på en måte tatt inn i sin grønne omstillingsplan at man skal også prøve å endre systemisk rasisme og ta vare på minoriteter på en helt annen måte, og at en del av de her investeringene som han har foreslått skal gå til å hjelpe sårbare grupper og de som er fattigst i samfunnet med nye hus, altså bygningsmassen skal oppgraderes til et lavutslippsnivå, sånn at det skal bli sånne ting skal også tas hensyn til. Og så gjøres det en helt konkret kobling mellom helse og forurensning. Der er det igjen ofte minoriteter og fattige grupper som blir hardest rammet av forurensninger. Og som en, altså helse og klima blir sett i en sammenheng her, og det skal også tas med inn i planen til Biden. Så rettferdig omstilling, det snakket jeg om tidligere, det at de som mister jobben i industrier som, der det skal gjøres en grønn omstilling i kullindustrien og olje og gass og så videre, de skal få en rettferdig omstilling og tas med videre. Så i oppsummeringen så kan man si da at grønn omstilling skal skje gjennom at klimapolitikk ikke lenger skal utformes i en silo, men på tvers av sektorer, og klima skal være et tema innenfor hele, eller alle politikkområder, og man vil nok se en mye sterkere samarbeid på tvers av sektorer hvis klimaplanen til Biden blir iverksatt som planlagt. Ja. Så ikke minst så har jo da også Biden sagt at USA skal gjennomta medlemskapet i Parisavtalen på dag 1. Og det kan jo Biden gjøre gjennom å bare sende en beskjed til hovedkvarteret til FN i New York om at USA skal melde seg inn igjen i Parisavtalen. Og da vil det ta 30 dager før USA blir med nytt. Og det er jo veldig gode nyheter for det internasjonale klimasamarbeidet, ikke minst for at USA er en veldig viktig aktør i og med at det er den største økonomien i verden, og også den nest største utslipperen av klimagasser i verden. Sånn at da USA gikk ut av Parisavtalen, eller da Trump meldte eller sa ifra at USA kom til å trekke seg ut, så førte jo det til en, hva skal man si, en barriere for å få til den ambisjonsøkningen som Parisavtalen er bygd på. Nemlig at hvert femte år så skal hvert land melde inn nye klimamål som er stadig mer ambisiøse. Og dermed skal man få til en god, hva skal man si, en positiv sirkel der man hele tiden landene utfordrer hverandre til å ta lederskap og få til en mer ambisiøs internasjonal klimapolitikk. Så det at USA nå blir med igjen i Paris, det er veldig bra for Parisavtalen og det internasjonale klimasamarbeidet. Men da blir også lederskap gjennom å,
vise, altså gå foran med gjennom egne handlinger. Det blir viktig for troverdigheten til USA. Og ikke minst ettersom USA har hatt denne vinglingen mellom å bli med I internasjonale klimaavtaler, og så trekke seg ut igjen, og så nå melder de seg inn igjen. Det samme har skjedd jo under Kyoto-avtalen. Så for å få økt troverdighet, så blir det viktig for Biden å melde inn en bra, et bra klimamål fram mot klimatoppmøtet som skal være I Glasgow neste år, I desember. Sånn at utformingen av den nye NDC-en, eller klimamålet til USA, det blir et viktig punkt for å vise at USA tilbake på ordentlig. Så det jo da sånn at Parisavtalen sin effektivitet, den forbedres kraftig når den nest største utslippen blir med I samarbeidet igjen. Og andre store utslippsland som Australia og Brasil, som ikke de mest ivrige til å ta på seg forpliktelser og gjennomføre sin egen nasjonale klimapolitikk, ikke lenger, de kan ikke lenger gjemme seg bak argumentet om at USA ikke deltar. Man kan også tenke seg til at klimadiplomati blir lettere I andre fora som har vært en viktig drivkraft for økonomisk samarbeid, internasjonalt samarbeid generelt og handelssamarbeid. Så det kan bli lettere med klimadiplomati I G7, I G77, I Arktisk råd. Ja, så G20 skal det stå der, ikke G77. Beklager det feil. G7 og G20 og Arktisk råd. Så der har det jo I perioden under Trump vært vanskelig å snakke om klimasamarbeid, rett og slett for at Trump har vært en klimafornekter. Så det har ikke vært lett å drive med klimadiplomati I de her mindre forene, sånn som det har vært gjort før Trump. Men nå kan det bli for eksempel få til felles uttalelse fra G7-landene om at de ønsker å løfte klimaproblemet høyt på dagsorden. Ja, så det kan også være aktuelt for USA å delta I klimaklubber, det vil si at man har mindre fora med land som villige til å gå først og ta på seg noen forpliktelser I tillegg til det som blir gjort under Parisavtalen, og at man gjennom å ha noen goder I den klimaklubben som bare tilgjengelig for klubbmedlemmer, at man dermed kan få til en slags drivkraft for å få andre til å ønske å være medlem I en sånn klimaklubb. Biden har helt tydelig sagt at han ønsker at USA skal ta på seg en internasjonal ledende rolle innenfor klimasamarbeid. Samtidig så vet vi at det også skjer mye på delstatsnivå I USA. Det mange delstater som har fortsatt med sin klimapolitikk, uavhengig av hva som har skjedd under Donald Trump sin presidentperiode. Og USA jo en føderal republikk, sånn at føderalismen gjør at delstatene I stor grad kontrollerer sin egen energi- og klimapolitikk. Og ofte har det vært sagt at delstatene som laboratorier som kan prøve å teste ut klimapolitikk på lokalt nivå eller på delstatsnivå. Og hvis det en suksess, så kan andre delstater lære av det og innføre lignende politikk. Og dette har skjedd på flere områder tidligere gjennom for eksempel utdanningspolitikk og helsepolitikk som har ført til læring mellom delstatene. Så det at delstatene nå driver og tester ut klimapolitikk på delstatsnivå en viktig faktor som kan føre til at klimapolitikk får, at man får læring og erfaring med klimapolitikk som fungerer og som så kan skaleres opp
til andre delstater og til det føderale nivået også. Så har det vært en del allianser som har blitt dannet blant delstater og byer i befolkning og næringsliv. Det er allianser som We Are Still In og America's Pledge. De har oppstått nå i løpet av Trump-perioden som en slags demonstrasjon mot at USA meldte seg ut av Parisavtalen, og der byer og delstater gikk sammen om å forsikre på en måte resten av verden om at de skulle gjøre sin del for at USA skulle oppnå Paris-målene uavhengig av hva som skjedde på det føderale nivået. Ofte er det dominans av demokrater i styringen av de delstaterne og byene som har en sterk klimapolitikk. Blant annet California, Washington og New York og så videre. Ja, så de delstaterne har jo ofte vært styrt av demokrater og også hatt en befolkning som er positivt innstilt til klimapolitikk. Så er det en del andre delstater som ikke har det, og som ofte er styrt av republikanere, der man ikke har fortsatt å utvikle klimapolitikken etter at Obama gikk av som president. Og utfordringen nå blir å få til en federal politikk som kan gjøre at alle delstater kommer i gang med den grønne omstillingen. Så er det et stort spørsmål om politisk gjennomførbarhet av en så ambisiøs klimapolitikk som det Biden har foreslått. Vi vet alle sammen at det er mye splittelse og politisk polarisering i USA. Og klimapolitikk er jo et felt der det har vært en stadig sterkere polarisering de siste årene. Og det går ganske langt tilbake. Det startet allerede under Clinton. Clinton foreslo en energieffektiviseringsskatt, men den ble nedstemt i Kongressen. Bush foreslo en del klimapolitikk som gikk mest ut på frivillige avtaler, og ikke var så mye pisk, men mest gulrot, så insentiver. Obama hadde en ganske ambisiøs klimapolitikk, der han først prøvde å få gjennom en klimalov i Kongressen, og det gikk ikke, for at det var fullstendig umulig å få til et flertall i Kongressen. Så derfor gikk han for presidentordre og såkalte executive orders for å få gjennomført en del klimatiltak, men de ble ikke iverksatt, og nå ble de også tilbakerullet av Donald Trump gjennom hans fire år i presidentstolen. Og så får vi nå Biden som prøver å rulle på igjen ny klimapolitikk. Alt dette er jo da et bilde av hvor omskiftelig den amerikanske klimapolitikken har vært på føderalt nivå. Og mye av Bidens klimapolitikk blir avhengig av hvem som får flertall i senatet. Sånn som det ligger an nå, så vet vi at republikanerne ligger an til å få et flertall. Mye står og faller på to omvalg i Georgia den 5. januar. Og Georgia er tradisjonelt sett en veldig konservativ delstat, der man har hatt republikanske senatorer som har vært representanter derfra i alle år. Og det skal mye til å tenke seg til at demokraterne skal vinne begge de to senatorene, og det må til hvis de skal få flertall. Men det får vi se på. Hvis republikanerne får flertall i senatet, så kan de hindre Biden i ganske mye av det som han har foreslått å gjøre i sin klimaplan. Så blant annet så er det jo Kongressen som styrer budsjettene og bevilger pengene. Og det er ikke
Det kan vel være tvilsomt om Mitch McConnell og flertallet av republikanere da vil bevilge så mye som 2000 milliarder dollar til klimapolitikk, som ganske mange av republikanere er uenige i. Det har vært en del snakk om at unge republikanere er på glid i klimaspørsmålet og har på en måte litt andre holdninger enn de eldre i partiet, men det gjenstår å se om man kan få til en slags deal med et flertall av republikanere i senatet. Kanskje går det an å få gjennom en krisepakke, for eksempel, der en del investeringer kan gå til grønne formål, og for eksempel energiteknologiinvesteringer. Det ble gjort under Obama og finanskrisen. Da var det en del av pengene som ble vedtatt i krisepakka den gangen gikk til grønne investeringer. Så er det også en splittelse innad i det demokratiske partiet på noen av de her spørsmålene. Man har en progressiv del av partiet og en moderat del av partiet. Og det er ikke sikkert at man kan få til full enighet om alle spørsmål rundt klimapolitikken og en klimalov. Hvis man for eksempel, la oss si at Biden må forhandle med et republikansk flertall i senatet for å få gjennom en klimalov, som må kanskje moderere sin klimaplan ganske kraftig. Det vil nok provosere mange av de progressive i det demokratiske partiet, som ønsker seg en veldig ambisiøs og nyvinnende klimapolitikk, noe som ligner på Green New Deal. Så det vil antageligvis bli en debatt mellom progressive og moderate på dette feltet. Og så er det også en del av demokraterne som representerer kull og olje- og gassstater, for å si det sånn. Delstater der kull- og skiferindustrien er viktig for økonomien. Så det kan også være et problem å få med seg alle demokrater fra den type delstater inn i en veldig ambisiøs klimaplan. En ambisiøs klimapolitikk. Så sjansen er stor for at Biden blir nødt til å bruke executive orders, presidentordre, for å få iverksatt mye av klimapolitikken sin. Og han har en stor frihet til å skrive ut sånne presidentordre og utforme nye reguleringer, som jo tar tid, som jeg sa. Det tar et par år fra man foreslår en regulering som skal gjennom utarbeiding i Miljødepartementet, for eksempel, som skal utforme teksten, og så skal det ut på offentlige høringer, så skal man bearbeide reguleringene og tilpasse før de kan sluttføres og iverksettes. Og ofte blir det her da tatt inn i rettssystemet gjennom at forvaltningen blir saksøkt for å ha laget enten en for streng regulering eller en for mild regulering. Og man kan forvente at Høyesterett blir involvert til slutt gjennom å ta beslutninger om de her reguleringene skal iverksettes eller ikke. Og som vi vet, så har Høyesterett fått et konservativt flertall i løpet av Trump-perioden, sånn at det kan være vanskeligere for Biden å få gjennomført sin klimapolitikk gjennom sånne presidentordre enn det var for Obama, som hadde et annet flertall i Høyesterett. Så det er også et element som blir spennende å følge med på. Så det vi ser er jo at det har vært en ustabilitet i klimapolitikken i USA, der man ruller tilbake klimapolitikk, man ruller på igjen klimapolitikk, og pendelen svinger voldsomt fra administrasjon til administrasjon. Man får nye politiske majoriteter, så svinger politikken i takt med skiftene. Og det er jo det vi kan forvente nå, da, at vi får en ny periode der USA blir veldig aktiv i klimapolitikken.
det som er utfordringen at de her tiltakene får ikke tid til å bli iverksatt, og klimatiltakene får ikke tid til å virke før de blir fjernet. Sånn at for utslippene i USA sin del, så kan man jo si at den federale politikken har egentlig ikke hatt så veldig stor virkning på utslippsnivået i det hele tatt i USA. Det mer stabilitet i delstatene og mindre på federalt nivå, rett og slett. Så delstater som California, som har hatt en ambisiøs klimapolitikk over mange år, og som er en stor del av den amerikanske økonomien, har hatt en større innvirkning over tid enn det som har skjedd på federalt nivå. Så er det mer stabilitet i fornybarpolitikken. Det har vært sterke og stabile støtteordninger for forskning og utvikling innen fornybar teknologi over mange tiår i USA. Og det vi ser også det at det har vært store budsjetter til innovasjon og sterke forskningsmiljøer som er blitt bygd opp. Innenfor Department of Energy så har det vært storsatsninger gjennom sånne spissa, effektive labber som har blitt dannet, og forskergrupper som har jobbet spesifikt for å utvikle innovativ teknologi. ARPA-I er et eksempel, og Biden har foreslått ARPA-C, som skal være et forskningsmiljø som er dedikert spesielt for å utvikle lav karbonteknologi. Og de nasjonale laboratoriene har også vært veldig viktige for å få gjennom ny og banebrytende teknologi. Man har hatt gode insentivordninger for å få ta i bruk fornybar energi gjennom sånne production tax credits og lånegarantier som har vært stabile helt siden 1990-tallet. Men noen av de her har vært avhengige av jevnlig fornyelse i kongressen, men til tross for det så har det ikke vært brudd i de støtteordningene. Det har vært sånn at de har fått en jevnlig fornyelse hele veien helt siden 1990-tallet, sånn at insentivordningene for å få fase inn mer fornybar energi har faktisk vært ganske stabile i USA. Og det har vært tverrpolitisk støtte til å bevare budsjett for de her støtteordningene som jeg har gått gjennom nå, både de institusjonene og forskningsmiljøene og insentivordningene. Det har vært tatt vare på gjennom hele Trump-perioden, til tross for at Trump selv har prøvd i hvert nasjonalbudsjettforslag siden 2017 å kutte budsjettene radikalt. Han har blant annet foreslått mellom 70% og 100% kutt i noen av de miljøene innenfor Department of Energy, blant annet ARPA-I. Men det gikk ikke gjennom i kongressen. Så det har vært en tverrpolitisk støtte til fornybarpolitikken, mye mer enn det har vært i klimapolitikken. Ja, så det vi kan forvente der, det er jo at det blir en ny storsatsning på klima- eller fornybar teknologi under Biden-Harris administrasjon. Og kanskje kan vi se for oss at USA blir en større deltaker i et grønt teknologikappløp enn det de har vært tidligere, eller de siste årene i hvert fall. Så det var det jeg hadde tenkt å si som innledning. Takk for oppmerksomheten, og jeg tar gjerne imot spørsmål hvis det noen ut av de. Ja, tusen takk skal du ha, Guri. Det har kommet inn flere spørsmål til deg, og du nevnte dette med at en del unge republikanere er på gli når det gjelder klimaspørsmålet. Hvilke republikanere kan du se for deg kan tenke seg å støtte en klimalov? Ja, det er jo noen moderate republikanere igjen i senatet, blant annet. Vi har jo hørt om Susan Collins, blant annet, og noen andre som kanskje kan tenke seg til å ha litt andre holdninger til klimapolitikk enn de som er mest på Trumps side, kan du si.
men det ikke så lett å se for seg akkurat hvem det skal være. Det jo ingen av de unge republikanerne som foreløpig har kommet inn og blitt valgt inn i senatet. Der det jo mest de gamle som fortsatt dominerer det republikanske partiet, og folk som Mitch McConnell og Lindsey Graham, de ikke de som har stått i bresjen for å presse på for en endret klimapolitikk. Lindsey Graham var faktisk i samarbeid med John McCain en gang med å forhandle om et kvotehandelssystem i USA, men han har endret seg veldig mye siden den gang. Så ja, det som med det republikanske partiet, det jo at det har vært en slags asymmetrisk polarisering, der de har gått ganske langt til høyre og blitt et relativt høyreradikalt parti etter hvert. Og klimapolitikk har vært et sånt felles fokus der de der nesten alle republikanere i kongressen har tatt avstand fra en sterk klimapolitikk. Men Guri, det jo veldig flotte planer her, og mange konkrete planer, men man trenger jo ikke være veldig begravet for å skjønne at dette kan bli veldig dyrt. Og USA har jo lagt seg til med en voldsom utenlandsgjeld, og den øker jo stadig. Så spørsmålet hvordan i alle dager skal man klare å finansiere de planene som Biden og Harris har lyst til å få gjennomført? Ja, det blir den store kampen å få det her gjennom i kongressen. Og det er kongressen da som sett på som har myndighet til å bevilge budsjettene. Så det her kommer til å bli en vanskelig diskusjon, helt klart. Du nevnte også dette med fornybar energi, som har hatt relativt gode kår i USA de siste 10-20 årene. Vi skal straks få inn Erik Dugstad fra DNVGL. Du kan egentlig bare logge deg på nå, Erik, mens jeg tar oss og stiller det siste spørsmålet til Guri Bang. Og det siste spørsmålet der gjelder rett og slett dette med det folkelige som du var inne på. At man har sett at en del klimapolitikk har provosert befolkningen, fordi at fordelingen av byrdene blir så skjevt. Så spørsmålet er, Guri, hva kan man gjøre her, eller hvilken plan har Biden? Du nevnte noe, men er det realisme i å på en måte få denne energiomstillingen til på en måte som gjør at ikke det blir opptøyer? Ja, det er jo da viktig at man gjør det på en måte som kan fører til at folk får alternativer. Det er ikke så, kanskje ikke så lett å se for seg hvis man jobber innenfor kullindustrien at en grønn omstilling skal være noe positivt for deg selv eller din familie, men hvis det da blir lagt til rette for at man får nye alternativer, grønne arbeidsplasser, og at omstillingen skal ta vare på de som blir rammet, det er først da man kan få til en økt sosial aksept for den klimapolitikken. Så det blir nok et veldig viktig element for Biden og Harris å klare å forklare folk som står i fare for å bli rammet av klimatiltak, at det går an å få til vekst, men bare på en annen måte, og få til alternativer som er like gode. Og dette er jo et tema som også er kjent i oljelandet Norge, og som på en måte mange andre land også må stri med, men USA er jo såpass stort, og kanskje litt gammeldags de siste årene, så jeg vil tro at situasjonen er vanskeligere der. Men Guri, hvis vi rekker det, så skal du komme inn på slutten og oppsummere litt. Nå går vi simpelthen videre og sier takk til deg i denne omgang, for vi har fått inn Erik Dugstad fra DNVGL. Og DNVGL gir jo hvert år ut det som jeg vil kalle den høyst lesverdige Energy Transition Outlook. Og Erik Dugstad, områdedirektør for fornybar energi og kraftsystem i DNVGL, skal innlede om følgende. Mulighetene til å nå klimamål handler også om energiomstilling og fase inn store mengder fornybar energi, som Guri Bang også var inne på. Og hva har skjedd på dette feltet i USA under Trump? Og hva ligger i planene fremover? Og når kan vi forvente at sol og vind skal erstatte kull og gass i kraftsektoren i USA? Velkommen til deg, Erik Dugstad, og vær så god.
Takk skal du ha. Takk også til Guri for et veldig god innlegg, og jeg synes det hyggelig å få muligheten til å supplere med litt informasjon knyttet til det som går på fornybar energi. Den utviklingen vi ser i USA, hvor vi jobber som en rådgiver for fornybar energi og innenfor kraftsystem og energibruk, på lik linje med det vi gjør her i Norden. Så det ble jo nevnt noen av de forskningsinitiativene da, som vi også deltar i, og det er klart at det å tenke teknologi og investeringer tror jeg er en viktig element i den utviklingen som både har vært og som vi ser fremover i USA. Noe av bakgrunnen som også Anne nevnte er jo at vi hvert år lager et Energy Transition Outlook. Og det er en rapport hvor vi beskriver utviklingen innenfor energisektorene globalt. Og det er drevet fram av at omtrent 70% av vår virksomhet er rettet mot energibruk i en eller annen form. Vi har tre forretningsområder og også da tre fagrapporter som viser dem her innenfor det som går på fornybar energi og kraftsystem, olje og gass og maritim. Og så representerer de tre største forretningsområdene innenfor DMVGL. Og jeg vil benytte tall fra da Energy Transition Outlook, men jeg vil også lene meg på en del av det som kommer fra den amerikanske energiadministrasjonen eller informasjonsadministrasjonen. Så først så kan man si at Trump har ikke hindret den videre energiomstillingen i USA. Han har rullet tilbake mange av de positive politikkområdene som var gjennomført under Obama-administrasjonen, blant annet knyttet til utslippsspørsmål, for å kunne legge til rette for en raskere utvikling av de fossile energikildene. Her har jeg tatt med et bilde fra EIA som viser den historiske utviklingen i sammensetningen av den totale energibruken i USA. Og det vi ser i dag er at vi nå er på et nivå innen bruk av fornybar energi som også ligner på det som var på begynnelsen av 1900-tallet. Så med 11% av energibruken dekket av fornybar energi, så er det lignende som det vi så tidlig på 1990-tallet, men da var det biomasse og vannkraft som gjorde seg gjeldende, mens nå ser vi at det er en sterk framvekst av vind og sol som driver for den endringen som er i ferd med å komme. Bildet her viser jo også at det er en sterk nedgang i bruken av kull, som har vært dominerende første halvdel av 1900-tallet, mens det er da olje og gass representert her ved de blå og røde feltene, som er dominerende innenfor energiforsyningen i USA i dag. Hvis vi ser på kull spesielt, så her er det en graf for da bruken av kull innenfor kraftsektoren, så ser vi at Trump har ikke klart å gjøre kull great again. Nedgangen innenfor kullbruk den fortsetter. Hvis vi sammenligner med 2016, så er det omtrent en halvering i bruken av kull. Det her er innenfor kraftsektoren, hvis vi også tar inn det som går på industri og annen bruk av kull. Der har det en litt svakere nedgang, kanskje en 20% nedgang, hvis ikke, og kanskje enda mer hvis vi korrigerer da for korona, eller ikke korrigerer for koronasituasjonen. Så kullforbruket har en klar trend nedover, og det er drevet fram av den konkurransesituasjonen som er med andre energikilder. Hvis man så på det forrige bildet, så man at det blå, lyseblå feltet det var i ferd med å bli større, og det er også noe av den sterkeste driveren for nedgangen i kull. Det er at gassprisen har vært lave og har da presset ut kull innenfor kraftsektoren og gir seg annen område hvor kull brukes til varme. Litt mer spesifikt på fornybar energi. Så ser vi at det har ikke vært en stopp i utbyggingen av fornybar energi. Det bildet vi ser er jo at teknologikostnadene faller. Vi regner en 19% reduksjon per dobling av kapasitet innenfor
solenergi, en 18% innenfor batterier, som viktig I forhold til elektrifisering innen energibruk, og en 16% innenfor vindenergi, som litt mer moden. Her en graf som viser da utbyggingen av vindkraft på hvert år innen landbasert eller innenfor vindkraft I USA. Og det vi ser at ja, vi hadde en liten nedgang fra 2016 til 2017, noe usikkerhet I hvordan markedet ville utvikle seg, men så har veksten og utbyggingstakten for vindkraft tatt seg opp igjen. Når vi ser på 2020, så ligger det an til å bli det sterkeste året noensinne. Og det er både drevet av at vi får lavere teknologikostnader, men ikke minst også at vi I dag I ferd med, eller de rammebetingelsene som gjelder for vindkraft under endring. Det gis I dag investeringsskattekreditter opp til 30% for prosjekter som settes I drift I år, mens det reduseres til 26% neste år og 22% I 2022. Så det gjør at det et insentiv for de utviklerne som har prosjekter om å realisere de nå, og det ser vi at det veldig sterk aktivitet. Det her viser utviklingen for vindkraft, men vi kan også se på sol, hvor det en massiv vekst I år. Hvis vi ser på første halvår så av 2020, så sto solenergi for 37% av ny kraftproduksjon. Og vi ansetter stadig nye folk for å kunne dekke det markedet som knyttet til store solparker som bygges rundt omkring I USA. Og det også noe som interessant at du finner utbygging av vindkraft og også til dels sol I områder som I dag har kanskje vært mer knyttet til bruk av kull og fossile energikilder. Så vindkraft har et belte fra Texas og opp gjennom USA. Når det gjelder da den utviklingen som kommer fremover, så det klart at det veldig avhengig av det senatssituasjonen som Guri var inne på. Uten støtte I senatet så det vanskelig for Biden å få gjennomført de store reformene. Det som også ble nevnt, og som muligheten for fornybar energi, jo at det bidrar til arbeidsplasser. Og at det I så måte en positiv interesse for de investeringene som kan gjøres innenfor fornybar energi og tilhørende infrastruktur som trengs for en energiomstilling. At man ser gevinster også innenfor energieffektivisering for å bedre effektiviteten I amerikansk økonomi. Noe av det som vil styre tempoet knyttet til nedgangen I bruk av fossil energikilder, jo konkurranseforholdet mellom fornybar energi og da spesielt gasskraft der I dag. Og da en ting altså forventningen vår at med, I hvert fall nærmeste tiden med lave gasspriser, at det vil være vanskelig å konkurrere ut gasskraften på samme måte som hvis man hadde hatt en enda raskere kostnadsreduksjon. Men over tid så blir det konkurransebildet tydeligere. Hvis det da satses ytterligere på teknologiutvikling eller det legges til noen justeringer I rammevilkårene, for eksempel gjennom CO2-prisning, gjennom de forskjellige initiativene som finnes, så kan det bidra til at man får en enda raskere utbygging av fornybar energi på bekostning av bruk av gass I energimiksen. Og det, hvis vi ser på bildet fremover, så har jeg her tatt med en graf fra vår Energy Transition Outlook, hvor vi ser på primær energibruk etter kilde I Nord-Amerika. Og I vår region som vi dekker I analysen, så har vi inkludert Kanada og USA I regionen Nord-Amerika, mens Mexico knyttet til Latin-Amerika. Og det slående med dette bildet først en klar videre energieffektivisering, og det delvis knyttet til en elektrifisering, hvor elektrifisering innenfor transport viktig for den reduksjonen innenfor olje, som vises gjennom det stadig mindre røde feltet I grafen.
Og kull jo i ferd med å bli faset ut, og vi tror helt ikke det kommer til å komme tilbake i en betydelig grad i energimiksen. Og den store endringen jo da veksten innenfor sol og vind, som ligger på toppen i grafen her. Og som da vil konkurrere mot gass. Men som vår forventning at gass vil være den dominerende energikilden gjennom hele perioden, og vil stå for opp til ja, ca. 40% gjennom hele perioden. Så fossile energikilder, det vil stå for ca. 56% av primærenergien i 2050, sammenlignet med 80% slik det i 2018. Så en betydelig endring, selv om det ikke når samme nivå som i en del andre økonomier. Hvis vi ser spesifikt på kraftproduksjon, så og noe av det som jo at det skjer en stadig elektrifisering, økende bruk av transport basert på elektrisitet en driver, men også elektrifisering i den andre sektoren. Så jo mer fornybar energi vi har i elektrisitetsproduksjonsmiksen, jo lavere blir de totale utslippene i amerikansk energiforsyning. Og her ser vi at vind i dag den største og raskest voksende fornybar energikilden. Så, mens sol også har en veldig sterk vekst. Og i dag så altså vi forventer at sol og vind vil utgjøre ca. 45% av energimiksen innenfor kraftproduksjon, og det landbasert vind. I 2050. Og det en utbygging på ca. 7 gigawatt i året innenfor da vindkraft. Samtidig så ser vi også at offshore vind noe som melder seg på, den øverste blå feltet her. Og det ca. 28 gigawatt som ligger med ferdige eller planlagte prosjekter ut fra de rundene som har gjort i flere områder. Spesielt langs østkysten i USA, men også enkelte områder på vestkysten, hvor også det aktuelt med flytende havvind. Så vil jeg avrunde med å gå tilbake til de amerikanske tallene, eller de USA-tallene, og da tallene fra det amerikanske energibyrået. Vi prøver i vår analyse å legge til grunn hva som vår forventning av politikkutviklingen, mens EIA tydelig på at de kun tar inn over seg allerede vedtatt politikk. Så det som en ser i disse grafene at innenfor kraftproduksjon så det fornybar som har den store veksten, og det drevet i dag av vind og i økende grad av sol. Og så ser man også at naturgass har en stor rolle og vil fortsette å øke sin posisjon. Balansen mellom naturgass og fornybar vil være drevet av det kostnadsbildet og de insentivene som legges til grunn. Og vi legger til grunn fram mot 2050 en CO2-kostnad i USA på 50 US dollar per tonn, men det her kan jo være variasjoner utenfor at det forskjellige klimasamarbeid i USA, som også Guri nevnte. Det 438 byer som har gått sammen om å ha en aktiv klima- og energiomstillingspolitikk. Det 25 delstater som har en klimaallianse, og det 8 delstater som veldig tydelige på sin ambisjon om å få en kraftforsyning som karbonnøytral i 2040. Så det en aktiv omstilling. Heller enn drevet av store endringer i politikk, så det drevet av de kostnadsreduksjonene som skjer. Så vi ser ikke at det vil være noe voldsomt store variasjoner ut fra den politikken som føres, men at det vil være en sterk mulighet for
en raskere utvikling innen fornybar energi. Så derfor jeg veldig fornøyd med å kunne jobbe med rådgivning innenfor fornybar energi og kraftsystemet med tanke på å bidra til videre teknologi og kostnadsreduksjon og realisere disse prosjektene. Og med tilhørende da, reduksjon i klimagasser. Så takk for meg. Erik Dugstad, dette var veldig nyttig, også dette. Så det kommet inn et par spørsmål, eller egentlig kommentarer også, og det ene gjelder dette med hvordan du omtaler fornybar energi i prosent, målt som input i energisystemet. Om måler vi bruk av energi, står det her, så blir jo andelen mer enn dobbelt så stor. Ganske enkelt fordi at når det gjelder fossil energi, så forsvinner jo en stor del ut til ingenting, altså det blir sløsing underveis, man kan ikke bruke det. Mens det samme tallet for elektrisitet jo at der kan man utnytte nesten alt, så derfor blir de tallene dine, det ser kanskje litt stusligere ut enn de i virkeligheten. Hva tenker du om det? Nei, det helt riktig. Altså, vi benytter egentlig samme metode som IA og andre, ja, til liksom store miljøene for å kunne ha sammenlignbare tall. Men hvis vi tok all den solen som falt ned i en solpark, og ikke bare den elektrisiteten som ble produsert av sol, så ville vi få et mye større tall da på primærenergi i de grafene som vi presenterer. Så i så måte så er fornybar underrepresentert fordi vi måler det i form av den elektrisiteten som tas ut både fra vind og sol. Så det noen som nevner dette med Tesla her, altså de nye selskapene som kommer, for man har så lett for oss å snakke mye om de gamle selskapene som har vært der i årevis, og som kanskje ikke er like omstillingsdyktige eller like mye på ballen som de nye, og det noen som på ballen når det gjelder utvikling både av energi og biler og batterier, så det jo Tesla. Hvilken rolle tror du de kan spille, de nye, litt sånn framoverlente, kan spille i dette med temposkifte i energiomstillingen? Jeg tror jo at all den teknologiutviklingen som skjer, der er det veldig positivt med at det nye aktører som kommer til og ny teknologi som utvikles. Tesla har jo absolutt bidratt til et raskere skifte innenfor personbiltransport enn det man hadde forutsett tidligere. Det var først når Tesla kom med en ordentlig bil at det virkelig skjøt fart på troen på bruk av el innenfor transportbil. Så den type aktører er viktig, og så ser vi også at de store kapitalsterke aktørene, sånn som oljeselskapene, de søker allianse også med nye og mindre selskaper, nettopp for å kunne ta del i den innovasjonskulturen og kreativiteten som finnes i noen av disse organisasjonene. Erik, bare hold deg litt her. Et spørsmål til deg, men først må vi bare få inn Henrik Hallgrim Eriksen. Kan du logge deg på mens jeg stiller meg siste spørsmål til Dugstad? Dugstad, det jeg tenker på, du nevnte dette med at det skal mye vind, eller har kommet mye vind inn, og at det er mye vind i pipeline i USA. Betyr det at de på en måte har sluppet unna den voldsomme negative hva skal jeg si, omtalen og det miljøet man har fått rundt dette med vindkraft i Norge? Det er jo slik at USA har ganske mange store åpne arealer og mer spredt, i hvert fall når du ser da på de regionene hvor vindkraft er utbygd gjennom midten av kontinentet. Så det er ikke like mye det i konflikten, men du har jo også områder der hvor det er konflikter i arealbruken. Enten det gjelder utbygging av skifergass, eller det gjelder utbygging av vindkraft. Takk skal du ha, Erik Dugstad. Og vi legger jo ut også din presentasjon, sånn at alle som vil kan laste den ned etterpå. Den finner man på klimastiftelsen.no. Og vi sender også ut presentasjonene og et opptak av dette til alle dere som er påmeldte her i dag. Da har vi fått inn Henrik Hallgrim Eriksen. Det skal dreie seg om de internasjonale klimaforhandlingene. Takk til deg, Erik. Du kan logge deg igjen nå. USA og klimaforhandlingene. Hva blir bildet når Joe Biden erstatter Donald Trump? Det er neste tema, og vi har med oss Henrik Hallgrim Eriksen. Du er jo Norges forhandlingsleder for de internasjonale klimaforhandlingene.
Og du jobber i Klima- og Miljødepartementet, og du har i mange år deltatt på de klimaforhandlingene internasjonalt. Og du har jobbet i departementet, tror jeg, siden en gang på 90-tallet. Så du har erfaring. Først litt til det overordnede. Hvordan vil du si at det har påvirket de internasjonale klimaforhandlingene, at Trump erstattet Obama for snaue 4 år siden, og dermed ble da Amerikas 45. president? Hei, og takk for, for å være her, og veldig interessante innlegg og diskusjon hittil. Foreløpig har det jo ikke skjedd så mye. Ny administrasjon er jo i en transition-periode, så de jobber fortsatt for den gamle administrasjonen. Det formelle partsmøtet som skulle vært holdt i Glasgow i høst er utsatt et år. Men når det er sagt, så er dynamikken den er endret kraftig. Og jeg tror for å forstå det så må man kanskje gå litt tilbake, kanskje tilbake til da Parisavtalen ble vedtatt. Den lignet mye på, den hadde mye av seg i seg kompromisser som USA og Kina fant ut seg imellom. USA hadde en veldig drivende rolle. De kjørte på for å få ratifikasjoner på Parisavtalen, så den trådte i kraft under et år etter at den ble vedtatt. Og Parisavtalen var et vendepunkt ved at man fikk en avtale som ikke var så preget av nord-sør konflikten. Den har ellers vært veldig til stede i klimaforhandlingene. Det har vært helt forskjellige forpliktelser for i-land, u-land. Innsats fra u-land har vært klimakonvensjonen, avhengig av støtte, og i Kyoto-protokollen så var det bare i-land som hadde reelle forpliktelser. Så Parisavtalen var et skifte ut av dette, og da var det litt sånn sjokkpreget når den verdens største økonomi og USA, som hadde en pådriverrolle, hopper av avtalen. Det er jo en avtale som er om mer enn utslippsreduksjoner, det er om klimatilpassning, det er om finansiering, så det er en slags sånn, det er en avtale på tvers av flere elementer, der man har litt ulike interesser, og det at ja, den største økonomien gikk ut av det var klart fra hva slags tillitsbrudd i den forståelsen man hadde av Parisavtalen. Når det er sagt, så har man klart å holde ting gående. Folk har ikke hoppet på det, men som Guri Bang var inne på, noen har nok skjult seg bak USAs posisjon, og det har helt klart redusert dynamikken knyttet til å øke ambisjonene. Det vi hadde hatt en annen dynamikk der nå, hvis USA hadde vært med. Så, og nå ser man jo særlig at det er særlig der man ser, vi tror at vi får en mye mer positiv dynamikk. Det er knyttet til ambisjoner under Parisavtalen, særlig da utslippsambisjoner, men også at USA kommer på banen igjen og bidrar til det grønne klimafondet. Og sånn. I tillegg så blir man kanskje kvitt en del av den symbolpolitikken rundt den reservasjonene de har til vitenskap og så videre, som stadig har kommet opp da. Ja, som et forstyrrende element. Men Eriksen, litt voksenopplæring her nå, og en slags oppfriskning, fordi at når man snakker om de internasjonale klimaforhandlingene, så virker det som et voldsomt stort apparat. Hvordan foregår de i praksis, og inkludert da de grundige forberedelsene? Det er et stort apparat, og det er ikke bare fordi partsmøtene er store, det er de. De er jo sånne megamøter, men med 20-30 000 deltakere, i stor grad så er det, de fleste deltakere der er der for å
på ikke i forhandlingene, men er der fordi folk møter, er et sted folk møtes for med klimarelaterte saker og også forretningsideer og organisasjonsliv. For som det fungerer er altså partsmøtene er en hoved er hovedmøter, de er årlige og hvor partene møtes for å diskutere det er både forhandlingssaker og mer politiske saker. Du har prosesser som satt i gang, du har beslutninger, det knyttet til regelverk, det rapportering fra landene under dagens regime. Du både leverer inn rapporter, og så skal man høres og stille spørsmål. Så det tar også tid i møtene. Og så det ulike sånne mandaterte møter. Man har blitt enige om å ha en workshop på det og det. Og så til sammen blir det veldig mye. Under partsmøtene så har de nedsatt, det to hovedkomiteer, en vitenskapskomite og en for implementering. Og under der igjen det nedsatte grupper på ulike tema, klimatilpassning, finansiering, tap og skade, den urfolksplattform, konsekvenser av klimatiltak, såkalt response measures har en gruppe og flere. Så, og de møtes da mellom partsmøtene og til dels under partsmøtene. Så det er en stor rekke med saker. Men jeg vil kanskje peke litt på at på partsmøtene så det er veldig mange forhandlingsspørsmål som man skal bli enige om, men det er små og store ting. Av og til kan det være viktige ting, som regelverk. Koppen som utsatt til neste år i Glasgow, skal man vedta gjenstående regelverk for markedssamarbeid, for eksempel. Det en stor, viktig gjenstående sak. Men det er også saker som viktige i forhandlingene, men som man ikke egentlig forhandler om, for eksempel landenes utslippsmål. Det ikke noe man forhandler om. Det ikke sånn at Norge, USA og Kina sitter og diskuterer, ja, hvis du tar det målet, så tar jeg det målet og sånn. Det bestemmes nasjonalt. Men partsmøtene har en veldig viktig rolle i å vurdere hva som gjort, hva som behov, vi på sporet av målene i Parisavtalen og sånn. Og det har en veldig politisk og normativ rolle, selv om det ikke egentlig en forhandlingssak. Så har du de mer klare forhandlingssakene. Og der forbereder land seg til møtene, både partsmøter og alle de imellom, ved å ha posisjoner på, som land, og man jobber også gjennom grupper. Det de fem regionale gruppene. G77 viktig, særlig på noen områder som klimafinansiering, så U-landene samlet i G77, og forhandlingene skjer gjerne med den gruppen. Ellers så det et mylder av ulike grupper. Og man har men kan jeg spørre deg? Jeg må spørre deg om en ting der, Eriksen. Det gjelder dette med hva det er så mye her i denne store potten internasjonale klimaforhandlinger, men hva de største milepælene nå de neste par årene, tenker du? Ja, den største milepælene vi egentlig, altså den vi egentlig i nå, og det blir vel det er knyttet til å øke ambisjonen, utslippsambisjonene under Parisavtalen, melde inn forsterkede nasjonalt fastsatte bidrag, nasjonale mål. Parisavtalen skrudd sammen sånn at man meldte inn mål i 2015 da avtalen ble vedtatt, og så skal man styrke dette hvert femte år. Så 2020 første gang dette kommer, og foreløpig det ikke så mange store land som har gjort det. EU i gang med å forsterke sin. Norge var tidlig ute og gjorde det i februar, hvor vi forsterket fra 40 til minst 50 til opp til 55, og vi håper at EU nå går til 55. Men flere i gang med å se på sine mål. Kanada trenger tid, men gjør jobben, og så får vi se hvordan signalene om
netto null fra Japan og Kina, om det resulterer også I økte formelle mål. Så jeg vil si, det den viktigste milepælen nå, det å ha en vellykket runde der ambisjonene økes. Mer konkret så det, altså på mer forhandlingssaker for å få maskineriet til å fungere, så det viktigste det gjenstående regelverket under Paris, som markedssamarbeid og samarbeid mellom land, også få gode rapporteringstabeller og formater. Det høres ikke så veldig spennende ut, men det helt nøkkelen til å få en internasjonal avtale til å fungere. Jeg ville bare spørre deg om dette med at USA har vært, altså de har da signalisert at de skulle melde seg ut, men de har vel allikevel vært med underveis I forhandlingene på sett og vis. Også de siste årene, fordi de enda ikke har vært utmeldt. Og sånn har det påvirket dette bildet? Ja, de gikk jo bare formelt ut 4. november, så de har vært med. Og inntrykket at de har ikke vært detaljstyrt så mye fra Hvite hus, annet enn på de helt overordnede tingene. Det har vært knyttet til altså, hvordan man omtaler Parisavtalen, vitenskapen, og det har fått en del medieoppmerksomhet når USA og Saudi-Arabia går mot å ønske IPCCs rapport velkommen, men det har også gjort at de har fått litt sånn ryggdekning til å være mer konstruktive I forhandlingene. De har langt på vei ikke blitt styrt så mye fra Hvite hus. I denne berømte talen fra Rosehagen så sa Trump at han ville, altså at det kunne være aktuelt for dem å komme inn igjen på bedre, liksom bedre med bedre betingelser for USA. Så den amerikanske delegasjonen langt på vei prøvde å ivareta USAs interesser I et lengre perspektiv, og de posisjonene de da har vilt seg på det er lange posisjoner som de også hadde under Obama. For eksempel så har måling og rapportering vært et viktig område for dem, hvor de har ledet forhandlingsgruppen fram til Katowice-regelverket ble vedtatt på det, og har vært konstruktive I å prøve å få til et fungerende system. Og det har man sett på en del andre områder også. De har ikke vært destruktive i de mer tekniske sidene av forhandlingene, og har heller prøvd, men holdt en litt lav profil. Da. Og så har de vært synlige på noen mer politiske saker og sånn, der det har vært viktig politisk for dem å markere. Og hvordan tenker du da, hvis du skal se ganske konkret på dette, hva betyr det da for inntredningen at USA nå går med i Parisavtalen igjen? Sånn I ettårsperspektiv eller I toårsperspektiv, kan du være litt konkret på det? Ja, jeg tror det viktige blir at de... Det gir en positiv effekt at de kommer inn, for folk har savnet USA på godt og vondt. Det jo ikke alltid man enig I posisjonene, men for at dette skal fungere så bør de være med. Så de får nok en del godvilje. Samtidig så vil de nok trenge å jobbe litt for å gjenopprette en slags tillit til kontinuitet. Så jeg tror det at de går inn igjen med klimafinansiering vil være viktig, ikke minst at de gjenopptar bidrag til det grønne klimafondet. Det kanskje ikke der de største pengene går, men det veldig viktig symbolsk og tillitsskapende. Og det andre NDC-en, som Guri Bang også nevnte. Det at de har et mål som gjør at de må lage seg en ny NDC, men at de lager en ny NDC som klarer å både være ambisiøs og gjennomførbar, det blir viktig. Så tror jeg man skjønner at det rekker ikke de første dagen, og det tror jeg ikke man tjent med heller, men at de relativt raskt, at verden raskt ser at her de på sporet av å øke ambisjonene sine, også formelt under Parisavtalen, det tror jeg blir avgjørende.
Jeg har et spørsmål til deg, Eriksen, men kan Espen Barth Eide logge seg på, sånn at han klar til å være med når Eriksen ferdig? Det var en ting jeg tenkte på her. Du nevnte toppmøtet i Glasgow, som utsatt i ett år. Kan du si noe mer om det som skal skje før man treffes i Glasgow, og hva man kan være heldig å få til der om ett år? Ja, det har det veldig mange i og med at formelle forhandlingsmøter har blitt utsatt. Det pågår en del virtuelle møter hvor man får diskutert ting og avholdt en del møter som skulle holdes, men covid-19 har jo ført til en forskyvelse av arbeidet. Neste år så målet at vi skal være der vi skulle ha vært. Det det man alle jobber etter, at man har tatt igjen det tapte. Man snakker om å ha ekstra forhandlingsmøte mot slutten av året. Sannsynligvis må man i større grad ta høyde for virtuelle, også formelle forhandlingsmøter. Så, men vi håper at vi i Glasgow er vi der hvor vi skulle ha vært. Av store saker så det gjenstående Paris-regelverket. Det er mye som skal i gang på klimafinansiering, blant annet diskusjoner om et nytt finansielt mål etter 2025. Rapporterings- og tabeller for sånn måling og rapportering. Det er de viktigste sakene, så det en mengde med mindre saker. Det vi håper hovedresultatet at Glasgow gir oss et klart signal at Parisavtalen fungerer, nå det styrket oppslutning og at ambisjonene øker. For det, selv om ikke man formelt forhandler om det, så er det helt avgjørende for dynamikken og fremdriften i disse internasjonale forhandlingene. Henrik Hallgrim Eriksen, jeg håper vi kan ha deg med fremover mot Glasgow også i noen av våre samlinger, for dette var veldig nyttig og oppfriskende på alle vis, sånn at velkommen tilbake og takk skal du ha nå. Da går vi videre på politikken, for vi har fått med Espen Barth Eide, og vi pleier jo på våre klimafrokoster å ha med en eller to fra Stortinget som kan kommentere saken fra et politisk perspektiv. Og da var det naturlig i dag å gå til Espen Barth Eide, som jo har vært både utenriksminister og forsvarsminister, og som nå sitter på Stortinget i energi- og miljøkomiteen for Arbeiderpartiet. Og Espen, USA jo et land med stor økonomi. Og for å nå netto null i 2050 så vet vi at økonomien må endres, at vi må legge til rette for bærekraft i alle ledd. Og hva tenker du vi kan forvente oss av USA når det gjelder bidrag til teknologiutvikling og innovasjon, som skal bringe oss til null utslipp og bærekraft i alle ledd, som du også har vært opptatt av før? Ja, for det første, jeg må først si tusen takk for invitasjonen og veldig bra initiativ. Og dette altså utrolig viktig for alle som opptatt av klima og industri og fremtiden. Dette jo en kjempestor utfordring for alle land, også for USA. Men det at man nå i stadig større grad skal gjøre dette sammen, altså at karbonnøytralitet 2050 blir den nye normalen, ikke sant? Vi har European Green Deal, vi får nå en tilsvarende orientert antropon i USA, vi hørte Sør-Korea, Japan og nå snart Kanada sier karbonnøytralitet, altså netto null 2050. Det vil jo bety at dette det alle moderne industriland streber etter. Selv Kina har sagt karbonnøytralitet riktig nok i 2060, men låg. Og i sånne prosesser så har jo USA historisk ofte tatt ledelsen, fordi de har veldig gode strukturer, veldig god erfaring med et samspill mellom stat, universiteter, akademia, bedrifter, næringsliv, ikke minst fra den kalde krigens dager, hvor dette med aktiv industripolitikk da for helt andre formål selvfølgelig. Det var månelanding, det var våpenteknologi, det var å vinne teknologisk konkurranse med Sovjetunionen. Men hvis man får en tilsvarende satsing nå fra USA, så kan det gå ganske godt både med verdens klima og amerikansk økonomi samtidig. Jeg tror det som blir Biden og Harris sin store utfordring blir å snakke om dette, ikke først og fremst som noe man skal gjøre mindre av, men noe man skal gjøre mer av. Altså ikke så mye å slutte med noe, men å begynne med noe nytt, og begynne med å bygge en fremtid som fornybar, sirkulær og bærekraftig. Og til det har de jo god hjelp fra amerikansk næringsliv og amerikansk kapital, som også som i Europa på vei den retningen fra mange amerikanske forbrukere.
og utrolig viktig USA fra mange delstater, og særlig de delstatene det bor mennesker I. Og derfor det en økonomi, fordi at USA har 50 delstater, men du kan jo legge sammen 10-15, og så har du en stor del av USAs økonomi, og det jo hovedsakelig der at man har den mest progressive klimapolitikken. Så jeg ganske optimistisk på det, selv om vi sikkert nå skal snakke litt om de begrensningene som ligger hvis han ikke får senatet, for eksempel. Ja, det kan du godt utdype, Eide, simpelthen. Dette med, det flere spørsmål om det I chat I Q&A her nå. Så dette med hvordan senatet kommer til å se ut, og hvilke problemer det kan skape for Biden og Harris, kan du utdype det litt? Det skal jeg gjøre. Bare for å strukturere det og si at amerikansk presidenten har jo makt I utenrikspolitikken. Det viktig for klimaforhandlingene. Der vil USA være all in, som vi nå nettopp hørte, sånn som Obama var. Der det få begrensninger. I forhold til deres bidrag til å sette felles mål. Så har du et samspill mellom han og delstatene, som jeg var inne på, som også positivt. Så kommer da spørsmålet om federal lovgivning. Hvis Biden nå, hvis man nå ikke får en løsning I Georgia som fører til at man får likt antall senatorer, og derved vicepresident Harris sin dobbeltstemme på demokratisk favør, så vil du ha en vanskelig situasjon I forholdet mellom presidenten og senatet. Han vil ha støtte I kongressen, men ikke I senatet. Det kan han da løse på to måter. Enten ved å lykkes med å etablere en allianse, enten med Mitch McConnell, som senatleder for republikanerne, eller ved å appellere til enkeltkrefter på republikansk side. Der tror jeg også vi skal følge litt mer på hva som skjer blant yngre republikanere, også enkelte som allerede har vært litt mer på en mer klimabevisst side. Det den ene muligheten. Det kan bli krevende og vil kreve at man gir og tar. Den andre muligheten å bruke executive orders, som også Guri Bang var innom. Den amerikanske presidenten har betydelig makt til å, måtte, I stedet for å gå tradisjonell lovgivningsvei, utstede executive orders. Problemet at de varer bare så lenge den presidenten sitter, fordi en alternativ president fra den andre siden kan oppheve dem, og da de gått ut på dato, så de ikke like langvarige som en skikkelig lov. Så han kan få til mye, men det ville selvfølgelig vært enda lettere å gjøre dette raskt hvis han også fikk flertall I senatet. Vi må innom dette med penger litt, Barth Eide, fordi at USA har en kjempestor gjeld, og mye av dette som foreslått nå, det koster mye penger, og du var inne på det at man må lave en god fremtidsfortelling om det nye som kommer, men mye av det nye som kommer dyrt. Hva realismen I dette, tenker du? Nå har jo denne ganske imponerende planen som Biden og Harris la fram I valgkampen, snakker jo om å bruke penger nærmest på samme nivå som EU for å dra I gang disse nye satsingene. Og USA har jo for så vidt en viss erfaring med å bruke penger de ikke har, altså ved å ta opp I internasjonale markedet og få det til å gå rundt, så det vil ikke være første gang. Men det klart at budsjettsituasjonen vil påvirke dette. Så må det jo også sies at En del av de tingene vi snakker om jo bare dyrt I det de fases inn. Altså, en massiv overgang til en fornybar kraftsektor vil jo på sikt være billigere, ikke sant? Fordi solkraft når den først installert veldig billig. Ikke sant? Vindkraft når du først har bygget vindparken billig. Når du har et moderne strømsystem etablert som klarer å forvalte alle disse uregulerbare kildene, så har du på en måte en rimeligere strømsystem, men du må komme dit. Og da tenker jeg at det både et spørsmål om offentlige penger, altså federale og delstatsnivå, men det også et spørsmål om andre typer reguleringer, forbud, påbud, krav, altså California-typen og måten å styre på, hvor man kan få til mye gjennom strenge reguleringer. Og dessuten så tror jeg du vil se et privat næringsliv som vil I enda større grad ta inn over seg at dette den nye normalen, og at nå gjelder det ikke å stritte imot, men heller ride the wave på en måte, og heller prøve å være I forkant av denne utviklingen. Da får du economy of scale, og du får innovasjon, og prisen på mye av det som må til vil da gradvis falle, rett og slett fordi mange prøver å få til det samme samtidig. Og det jo en viktig påminnelse, dette med at fornybar energi koster mindre og mindre når man har på en måte installert det. Det kan man minne seg på også her til lands. Men Espen, det var dette med, som også et par av de andre var inne på, og som kanskje ekstra viktig I USA, fordi det så stor forskjell mellom folk som har mye og folk som har lite. Så det å få folket med seg, det jo en politisk stor øvelse. Og spesielt når man skal endre ting, sånn at ikke
arbeidsgrupper og regioner faller utenfor om å bære en veldig stor del av byrden. Hvordan kan, tror du Biden og Harris kan klare dette med å forhindre opptøyer og demonstrasjoner og negativitet knyttet til omstillingen? Dette er vel den største bekymringen, fordi hvis vi kommer tilbake på klimafrokost hos deg i 2050 og ser at det ikke hadde ikke lykkes, så tror jeg ikke det er ingeniørenes skyld, men det er politikkens skyld. Altså det er manglende evne til å få folk med og til å gi folk gode svar på at de selv har gode liv i en fornybar, sirkulær og bærekraftig fremtid. Og der er det jo mange amerikanere, må vi ta inn over oss, som ikke opplever det sånn. Altså de som lever i de statene som vi ofte refererer til som rustbelte, med litt urettferdig ord, men såkalt rustbelte, der man hadde mye kullgruver og kullindustri og oljeindustri og tradisjonell bilindustri, de opplever jo at verden var bedre før. Og Trump, som andre populister, er jo veldig flink til å appellere nettopp til dem, altså make America great again, altså se bakover, eller take back control, som de sa i Brexit i Storbritannia. Så det er jo den store utfordringen, at man klarer å mobilisere rundt en slags nostalgi for en tid som var. Derfor er det dette med environmental justice, altså et fordelingspolitisk perspektiv, så utrolig viktig. Derfor har jo den demokratiske venstresiden rett i at du er nødt til å ta dette liksom helt inn i sentrum av omstillingen. Og mange mener at Obama hadde gjort mye bra, men han tok for lite hensyn til de sosiale og geografiske fordelingsvirkningene av dette. Og da må man i USA som her prøve å bygge en bro fra de områdene, de regionene, de menneskene, de miljøene, de bedriftene som har lykkes godt i fortiden, og ta dem med inn i fremtiden. Altså for eksempel at bilindustri i Detroit og den type steder liksom får anledning til å briljere når man skal over i en elbilfremtid, slik at folk ser på dette som noe nytt og spennende og fremtidsorientert, og ikke som en merkelig regulering som noen grønne mennesker i Washington har funnet på for å plage dem. Dette er en problemstilling som ikke er ukjent i Norge, men den er på en måte i veldig stor skala i USA, fordi USA ikke har en velferdsstat som oss, og ikke har den samme evnen til å dempe de sosiale ulempene ved rask omstilling. Og derfor tenker jeg at det å ha et veldig nært og godt samarbeid med AFL-CIO, altså USAs LO, som jo demokraterne pleide å ha, og som jeg tror Biden på mange måter er ganske oppmerksom på, blir utrolig viktig, for du trenger å ha amerikansk fagbevegelse på lag. Husk på at de er ofte særlig godt organisert i de mer tradisjonelle næringene, og dårligere organisert i fremtidsnæringene, slik det ser ut i USA. Vi må også inne på, som en fortsettelse av det du sa nå, altså dette med carbon adjustment fee. Kan du si noe om hvordan du tror dette kommer til å foregå i USA? Det at man kanskje lager da en slags karbonskatt, enten ved import og eksport eller generelt? Jeg har faktisk en viss tro på at tiden er kommet for det også i amerikansk tenkning. Det står nevnt i disse planene som Biden og Harris har lagt fram. Det har vært diskutert i amerikansk politikk. Faktisk på begge sider, mest på demokratisk, men også litt på republikansk side. Og det er jo nå en slags, her kan Biden, hvis han spiller kortene veldig klokt, kan han forsvare generelt amerikansk standpunkt om at frihandel er bra, med en økende stemning også i en del vestlige land, for at det må da være noen grenser. Og akkurat som vi jo har lov til etter WTO å sette grenser for slavearbeid og barnearbeid og en del sånne ting, så vil man etter hvert nå måtte jobbe fram rom innenfor globale frihandelsnormer for å kunne straffe underslumper i forhold til karbonskatt. Hvis du både innfører nasjonal karbonskatt, men også en karbonavgift ved grensen som straffer de som ikke har det, så kan dette med regnestykket se helt annerledes ut, og du kan få med deg amerikanske arbeidere og amerikanske næringslivsledere, amerikanske kanskje til og med republikanere, på noe som de ellers ville vært mot, fordi det også har et element av ikke proteksjonisme egentlig, men som oppnår noe av det samme som proteksjonistene ønsker, nemlig en slags fordel for hjemlig industri. Og siden EU nå etter alt og denne kommer til å ønske noe av det samme, så betyr det at vi kan igjen se en allianse da mellom EU og USA i handelspolitikken for å skape rom for dette i WTO, og det vil gjøre det ulike mye lettere for EU å få gjennomslag for dette, om de skulle kjempe mot et USA som
ville ha hatt de standpunktene som Trump hadde på den type ting. Guri Bang, kan du ta oss og logge deg på igjen nå, før jeg stiller mitt siste spørsmål til Barth Eide, for jeg ville innom dette, Espen Barth Eide, med det menneskelige aspektet, og man vet jo i historien at det at mennesker finner hverandre, at de har et godt forhold til hverandre, at de framstår som konstruktive og forhandlingsvillige og interesserte, rett og slett anstendige, at det kan ha noe å bety for å komme i mål på tvers av veldig for så store politiske skillelinjer, og Ronald Reagan og Gorbachev er kanskje et godt eksempel på det, at de ble enige om denne atomavtalen og undertegnet den i 1987. Biden med sin fremtoning, tror du han kan ha noe av den samme effekten internasjonalt når det kommer til klima? Ja, jeg tror absolutt det. Jeg tror det, altså både det at Biden er Biden og har mange av de egenskapene, jeg kjenner han jo litt hatt en del med han å gjøre, og jeg mener han en sånn type leder som kan skape de relasjonene. Dessuten har jo Biden fordelen av å være Trump, og allerede det utgangspunktet gjør at han jo mer velkommen i de fleste internasjonale sammenhenger enn hans forgjenger var. Og den opplevelsen av at Amerika tilbake, den tror jeg viktig. Men så vil jeg advare veldig sterkt mot å tro at vi tilbake i nøyaktig den verden vi hadde før Trump. Fordi vi har altså et veldig polarisert Amerika. USA svakere politisk, økonomisk og militært i verden enn de var på høyden av sin makt. Og det utrolig viktig at andre også gjør sin del av jobben, og ikke bare lener seg tilbake på når regner med at vi har at det har kommet en fremstrid i det hvite hus som vil ordne opp for oss, fordi fullt så enkelt det ikke, og det kommer til å være uenigheter mellom oss europæere og amerikanerne også i fremtiden, selv om de vil ha litt andre former enn de har tatt de siste 10 årene. Takk skal du ha, Espen Barth Eide. Da nærmer vi oss slutten på denne klimafrokosten. Det var bare til deg jeg tenkte, Guri Bang, på slutten, som flere har vært inne på i dag. Det jo det at flere og flere land av de store økonomiene har nå bestemt at de skal komme til netto null i 2050. Og det, et sånt mål har jo også Biden sagt at han har, så det må jo bety da, at enhver investering i dag må være, hva skal jeg si, må harmonere med det målet. Tror du at det er realistisk å få til i et USA som det på en måte Trump har sagt at han skal bistå med alt som har med det fossile å gjøre? Ja, så under Trumps presidentskap så har vi sett at fossilindustrien har fått sterke subsidier, og det har vært det har også fått tverrpolitisk støtte, sånn at i likhet med at vi har hatt tverrpolitisk støtte for å utvikle mer fornybar, så har det også vært tverrpolitisk støtte for å utvikle mer fossil energi. Og det kan jo bli et problem fremover i forhold til det som du snakket om, hvordan skal man få faset ut fossil energi fort nok? Nå har Biden antydet i sin klimaplan at han vil ta bort støtte til fossil energi, men det kommer til å bli en stor kamp om det i kongressen, helt klart, hvis sånne type subsidier skal fjernes. Og det kommer til å bli veldig kontroversielt, ikke minst for at skiferindustrien har etablert seg så kraftig i løpet av de siste par tiårene i USA, og utgjør en veldig stor del av amerikansk økonomi nå. USA har jo gått fra å importere olje og gass til å selv bli en eksportør. Så det har vært en enorm omstilling og utbygging av infrastruktur for olje og gass i USA, som skal bli vanskelig å fjerne uten videre. Kort til slutt, Guri Bang. Litt om tempoet, rett og slett. For nå jo mange andre land i verden jo veldig utålmodige for at USA skal få opp tempo litt her. Tror du mange ser på hva skal jeg si, Biden som den store frelseren, og at nedturen fort kan komme her? Det som på en måte spesielt med Biden, det at han gjennom hele valgkampen har fortsatt å snakke om klimapolitikk mye mer enn det Obama for eksempel gjorde, og mye mer enn det Hillary Clinton gjorde i sin valgkamp. Så det kan nok tyde på at klima blir høyere prioritert på Bidens politiske agenda fremover enn det var
under tidligere demokratiske presidenter. Så sånn sett så tror jeg vi kan forvente at det blir mer fokus og mer, mer gjennomføring av politikk. Så jeg tror at Biden kommer til å fortsette å ha fokus på det, men han vil helt klart møte mye motstand, ikke minst fra et republikansk flertall I senatet, sånn som flere av de andre innlederne også var inne på. Så det kommer til å bli en hard kamp, men jeg tror Biden vil fortsette å ha fokus på klima, og jeg tror kanskje han kan få gjennom noe av klimapolitikken sin, ikke minst gjennom en infrastrukturplan, kanskje en lovgivning når det gjelder infrastruktur, der en stor del av budsjettet kan inngå I en sånn, I en sånn lov. Og det det faktisk tverrpolitisk støtte for I kongressen, sånn at infrastruktur kan bli en måte å få til en del klimapolitikk på. Og også den krisepakka som jeg var inne om, covid-krisepakka som kommer nå etter jul, den, der kan Biden få gjennom en del av de tingene han har lovet. Supert, Guri Bang. Tusen takk skal du ha, og tusen takk også til alle de andre innlederne, og til alle dere som har hørt på her I dag. Så vi skal runde av nå, og bare kikke innom klimastiftelsen.no for å også finne presentasjonene her og opptaket av denne klimafrokosten. Neste klimafrokost, der har vi ikke bestemt tema enda, så har dere noen forslag, send en e-post til annejordtveit@klimastiftelsen.no. Og følg med også på Klimastiftelsen for de nye arrangementene våre. Tusen takk til Kavli-fondet for støtte, og da sier jeg bare takk for I dag, alle sammen.